Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Fra en kamp mot Huddersfield der underholdningsfaktor og angrepsspill fikk kritikk, til en kamp mot Røde Stjerner der man etter en fomlete åpning fikk svar på tiltale fra Klopps angrepsrekke. Og flere andre nøkkelspillere. Med 4-0 mot Røde Stjerne og 2-2 mellom PSG og Napoli Liverpool i føringen i gruppe C, men det uhyre tett. Det noe av det vi skal innom i denne 13. episoden av The Cop-Out-podcasten. Arve Vassbotten heter jeg, og med meg har jeg supporterklubbens Arild Skjævland og Torbjørn Flatin. Hva har de engelske aviskommentatorene vært opptatt av etter de siste to kampene, Arild? I dag handler det mest om Mohamed Salah. Han skrev seg inn med i historiebøkene med sine to mål i går. Det har jo vært en del snakk om formen hans og sånt, men etter gårsdagen da han altså skåret sitt 50. mål, så klarte han det på 65 kamper. Den tidligere rekorden hadde Albert Stubbins, så hadde gjort det på 77 kamper, så det ganske solide tall. Vi stod også på at Rush brukte 87, og Suarez brukte 91, og Fowler 94, og Dalglish 99, så sier det litt om den prestasjonen han har gjort. Ellers så trekker de vel frem at angrepsspillet endelig ser ut så flyter sånn som fjorårssesongen. Ekko skriver at de spilte uten håndbrekket på, endelig. Og så er det første gang i semifinalen mot Roma at Sala, Sadio Mane og Firmino skåret i samme kamp. Og det er vel også to andre spillere som får en del skryt, Fabinho og Shaqiri. Men jeg mistenker at begge de blir et tema senere som kan heller spare da. Det har du helt rett til. Ja. Ja. Men du har jo selv skrevet kommentar i dag, Torbjørn. Hva synes du var viktigst å ta med seg fra denne kampen? Ja, det klart at det var viktig å få i gang angrepet, og det var jo noe jeg antydet før, at du føler kanskje at det en 2-3 kamper nå som, hvor du ser for at det skal være mulig å få noen nettkjenninger, og at det kan bidra til virkelig å få i gang rytmen fremme, men for meg var det egentlig vel så viktig at Klopp i realiteten satte opp en ny midtbane, rekt nok med et nytt system, men det å få inn spillere som Fabinho og Shaqiri, det synes jeg var veldig viktig, og det var en anledning for han å gjøre det, og jeg tror det veldig vesentlig at det skjer noe der nå, fordi altså de gamle gode gutta som vi har hatt på midtbanen med James Milner og Jordan Henderson, de har gjort en solid jobb, og de startet bra, men jeg tror utgangspunktet til Klopp også før sesongen var at det måtte gjøres noe med midtbanen, og det understreker veldig at han hentet inn spillere som Keita, Fabinho og Shaqiri. Og da tror jeg det er veldig gunstig hvis vi nå kan få dem skikkelig i gang, for de bidrar med noe annet. Det blir litt mer tempo, det blir litt mer råhet. Nå har vi fått et mer klassisk midtbaneanker i Fabinho, så jeg tror det var starten rett og slett på noe som du kan kalle litt nytt, og det kan vise seg å bli veldig vesentlig. Det var jo mange til tross for seier mot Huddersfield som raste litt i sosiale medier over dårlig spill og sånt. Jeg kunne jo føle på det samme underveis i kampen selv, at man blir litt frustrert etter tider, men så blir man jo egentlig mest lettet etterpå når det går inn, og det er i hvert fall for mye meg det viktigste, at man får en seier, men det ser jo ut som at det kan være viktig for andre at det også underholdningsverdi selv når man skal vinne. Hva tenker du, Arild, etter de to siste kampene? Hva sitter du igjen med, og spesielt gårsdagen, hva synes du var positivt der? Nei, det blir jeg litt for ofte for enig med Torbjørn på den slags ting, men det er klart både Milner og Henderson har hatt gode startup-sesongen, kanskje spesielt Milner, men jeg tror en trenger litt mer kreativitet på midten der, og Shaqiri tilbyr liksom noe litt annet. Det er en del som peker på det i avisen i dag også, at Liverpool har kanskje ikke klart å fylle det tomrommet etter Coutinho enda, men kanskje Shaqiri kan liksom være en som kan komme inn og bidra med den kreativiteten da. Det blir kanskje litt vellikt hvis de bruker spesielt Wijnaldum og Henderson og Milner. Det er ikke mye kreativitet, da må de liksom det er litt opp til bare de tre på topp da, og det har ikke helt fungert så langt, selv om at den har det er vondt da, så ja. Det blir jo nesten litt rart å sitte og klage for mye hvis du ser på de restene som har vært, men altså,
kan si å ha det I utgangspunktet mot Chelsea borte og sitte hjemme, det tror jeg forstår at greit, og det var uavgjort til de to kampene også greit og fortjent. Men du kan jo også hevde at vi hadde litt margene på vår side. Vi fikk en science utligning på Stamford Bridge, og City blåste et straffespark over. Så det har vært litt sånn bra, men også hadde du da en kamp I Napoli, hvor det var veldig seigt, synes jeg, og vi nesten redda oss på et sterkt midtforsvar. Og så hadde du Huddersfield, hvor det var traurige greier. Altså, jeg synes det var skuffende hvor lite tempo og rytme som var I det spillet der. Så det ja, du sitter med en sånn følelse at det laget som Klopp startet med I går ligner veldig på det veldig mange hadde lyst til å ha nå. Og da det ekstra artig at det funker sånn såpass som de gjorde. Og jeg fullstendig klar over at Røde Stjerne ikke noe absolutt topplag I Europa, men allikevel, altså det aller meste gal positive tilbakemeldinger, og det utrolig hvor mye sånn 90 minutter liksom kan forandre litt på stemningen tross alt, altså selv om det ikke har vært... Det har på ingen måte vært noen domdagsstemning og sånt, men nå har det vært en 4-5 kamper hvor det liksom ikke har gnistret, og da... Jeg tror dette var en liksom, god start på neste periode, liksom. Det en bekreftelse på at vi kan fortsatt, ja, på en måte. Ja, absolutt. Men vi skal snakke litt mer om Shaqiri, da. Altså, I og med at du jo har utnevnt deg som fanklubbens generalsekretær allerede for Shaqiri, Torbjørn. Hva slags innvirkning synes du han har hatt på de siste kampene hvor han har spilt? Ja, jeg leste et intervju I VG her med Jon Carew, hvor han ble bedt om å karakterisere eller liksom på en måte lage en sånn rankingliste over de trenere han hadde hatt ut fra hvor mye han likte dem. Og det endte vel med at Nils Arne Eggen og Martin O'Neill kom høyest, for dem skjelte meg ut med kjærlighet, sa Carew. Og det synes jeg var et veldig bra uttrykk, og jeg har en mistanke om at den godeste Sheridan kommer til å få en del kjeft av Klopp, men alt kommer til å bli av masse kjærlighet, det jeg helt overbevist om. Fordi at du må la han, du kan si han må også innfinne seg I regler og sånt, men du nødt til å gi inn litt slingringsmånd og la han få være av seg selv. Og det synes jeg herlig å se på en fotballbane, en som tør å prøve, og så får den heller feile av og til. Og det tror jeg også bidrar I Liverpool nå, at du får litt mer, ja, jeg vet ikke om man sier humør, men altså litt mer sprut, litt mer entusiasme, litt mer offensiv go, liksom. Og det tror jeg også hjalp de tre andre til å få I gang noe. Du hjelper på tribunen, ikke sant? Altså, ting skjer. Han har evnen til også finne den der litt magiske passningen. Jeg tror også vi senere kommer til å få se at han har evnen også til å score viktige og spektakulære mål. Så jeg synes han en flott type, men du må på en måte pakke den inn I sånn som han vil ha det, for han veldig, han gleder seg til å spille fotball, men han elsker å spille for Liverpool, og det synes jeg du ser hele tiden. Og jeg tror Klopp skjønner det, og jeg tror, det var også et tegn I går på at han da lar han få en så fri rolle I et, du kan kalle det nytt system, ikke minst for å tilpasse han. Og det synes jeg, det artig å se, synes jeg. Ja, for du skriver noe et eller annet om at man ikke bør sette han I bås. Det vel det du mener, at han bør liksom ha litt friere rolle enn en del andre, da? Det må han ha. Litt friere rolle, få lov til å bevege seg litt som han selv vil, ta initiativ som han selv vil. Selvfølgelig så må det være innenfor en ramme, men jeg tror Klopp villig til det, og da, ikke minst derfor det viktig å få inn en type som Fabinho, tror jeg. Fordi at mister vi ballen, Mané, Shaqiri, hvis de mister ballen der, det vil de av og til gjøre, så tror jeg han en sånn type som kan gå inn og gjøre en jobb der, og rette opp, og da det liksom risikoen litt mindre, og samtidig så har vi mer å spille med fremover. Nei, jeg fascinert av han, men... Og det er moro at han kommer inn og får vise seg, og jeg tror også Anfield I ferd med å få han som en favoritt.
Hva tenker du, Aril? Det liksom den posisjonen vi så Shaqiri i går han vil passe best i? Altså, jeg tenker jo når han kom inn så tenkte man kanskje som at han først og fremst var alternativ lenger frem i banen, men tror du han har vel så stor sjanse som for å få en startplass som en av de tre på midtbanen? Ja, jeg må se det. Altså, han gjør det bare verre og verre å sette han ut av laget. Han er jo involvert i nesten alt, så lurer på skarpte da mens han var på banen. Samtidig så ser det har vært veldig masse snakk om angrepsspill til Liverpool denne sesongen, men han Neil Jones i goal, han har hentet frem en statistikk som viser at på de 13 første kampene forrige sesong så hadde Mané, Firmino og Salah skått 13 mål, og etter 13 kamper denne sesongen så hadde de skått 15 mål. Ja. Og kamp nummer 14, da var det den mot Maribor når de vant 7-0, så vi får jo håpe at det blir en lignende catch-up-effekt nå mot Cardiff, at det nå løsner da. Men nei, absolutt. Shaqiri bør, synes jeg bør være på banen mot lag som Cardiff, Fulham, så kommer noe om litt. Bare en liten kommentar til om det, rollen til Shaqiri. Altså, jeg tror han kommer til å spille ganske mange kamper på kanten også. Grunnen til at han nå har en litt mer sånn playmaker-rolle, tror jeg er fordi at de sliter litt med kreativen på midtbanen. Jeg tror det, når du etter hvert får inn Keita her, og jeg tror han kommer til å bidra mer kreativt enn de tre som du kan si opprinnelig var ment der. Jeg har sett det har vært kommentarer om at Keita er den samme type midtbanespiller som Henderson, Milne, Wijnaldum. Det synes jeg ikke. Jeg tror han kommer til å komme inn og bidra mer offensivt når han blir varm i trøya her. Men sånn som det er nå, så tror jeg det er noe av grunnen til at Klopp bruker Shaqiri såpass sentralt, er fordi at han føler han får lite kreativt fra midtbanen. Jeg tror Shaqiri kommer til å bli brukt både litt her og der, men at han også kommer til å være høyst aktuell for å spille på flanken, både sånn som i går med et 4-2-3-1-system eller 4-3-3. Jeg er ikke så sikker på om han blir på en måte får en varig posisjon der, men han viser jo at han kan bidra der, og det er jo positivt. Men tror du du vil bruke den for eksempel neste kamp etter Cardiff i Arsenal? Tror du han vil tørre å kjøre alle fire på i en sånn kamp så da? Ja, det tror jeg, men det er vanskelig å spå selvfølgelig, men altså, jeg mener jo å huske at når han var i Dortmund, så brukte han 4-2-3-1 nok så likt med det han har nå. Altså, da hadde han et typisk anker, og så hadde han en sånn passningsspiller. Gundogan var vel en av dem en gang, og jeg hadde vel også, nå er hukommelsen min dårlig, men han som var i Liverpool på lån. Sain, ja. Han var også en sånn playmaker der, og så hadde han et mer typisk anker i tillegg. Men så var det da de fire foran, hadde for dem hovedoppgave å være offensive. Så det ser ikke helt bort fra det, men da tror jeg nok de to sentralt blir nok mer typisk sentral midtmannsspiller enn det kanskje det har vært tidligere. Det tror jeg, men det blir litt interessant å se. Jeg så jo litt på Bia satt i går, og Ronny Deila, og han sa jo at han mente at det var egentlig nok så liten forskjell på de systemene. De varierer, og de bytter, og det er mye de samme spillerne og sånn, men ja, nei, jeg tror faktisk han kan komme til å tørre det også i ganske viktige kamper. Ja, vi har jo tidligere i denne podcasten snakket om akkurat det med mangelen på en plan B fra Klopp, og nå fikk man jo se en ny formasjon hvor man la Salah på toppen i den 4-2-3-1-systemet her. Men bare for å ta det litt mer da, hva gjør det med balansen i laget, og hva er styrken med dette systemet, og hva slags, eller hvilken sammenheng ser du for deg at han vil bruke dette? Altså, vi har vært litt innom på det, men bare for å ta det enda litt nøyere. Ja, det er jo et ikke lett spørsmål, men jeg føler jo at noe av det du mister med et sånt system som vi hadde i går, er at du har ikke Firmino som førsteforsvarer. Litt usikker på hvordan det presset vil være der. Nå har han jo også liksom, virker som han Klopp er beredt til å spille litt mer avventende egentlig. Men det er jo det som blir spennende å se, er jo det der gjenvinningspresset, hvordan det funker. Altså, i utgangspunktet så skal det jo være sånn at alle rundt ballen, når du mister den, skal presse.
Men hvor stor forskjell det det vet jeg ikke, men jeg ser jo for meg at, kan du si for eksempel mot Arsenal, som har veldig gode offensive midtbanespillere der, og som vi har hatt mye trøbbel med før. Jeg husker blant annet at vi hadde Lukas, og all respekt til Lukas, men altså han var en litt treg, ikke typisk midtbananker, og han hadde kjempetrøbbel ofte med de der hurtige, tekniske, offensive midtbanespillere til Arsenal. Det føler jeg jo du kan takle mye bedre når du har Fabinho og Wijnaldum mer sånn typisk som en duo på midten. Det som kanskje litt skummelt at når du bruker en 4-2-3-1, så skal du stå høyt med bekkene, så det blir kanskje litt farligere på sidene. Men så har vi jo nå da en sånn Rolls-Royce-par i midten der med stor fart i Van Dijk og Gomez. Så jeg liker jo veldig mye dette her, men hvordan Klopp kommer til å justere i forhold til motstandere og sånt, det er jeg litt usikker på, men på grunn av det mannskapet, den spillertroppen han har nå, så ser jeg ikke bort fra at det systemet som han hadde i går kommer til å bli ganske mye brukt. Men jeg vet ikke om jeg har sagt så veldig mye på hva jeg synes er bedre og dårligere, men jeg føler jo kanskje at når du spiller 4-3-3, så er det kanskje enda vassere med det der gjenvinningspresset. Hvis du har tre på topp som virkelig jager og sånn, ikke sant? Mens du kanskje spiller på en litt mer annen måte når det gjelder 4-2-3-1. Men jeg så den Champions League-finalen som Dortmund med Klopp hadde mot Bayern en gang. For en del år siden på Wembley. Og da spilte de med det systemet, og da gikk de ut i 100 fra start. Og dominerte kampen i en halvtime og ledet 1-0, og så var de helt kjørt. Så du kan spille sånn på den måten også. Men nei, det blir jo interessant å se. Men vi har en Naby Keita her også som kan komme inn og forandre litt på akkurat det bildet der. Men det viktigste er at spillerne nå begynner å få trua igjen og begynner å slippe seg løs og utgjør en, altså jeg kan ikke si vi ikke har utgjort en trussel, for vi har jo bra med poeng og sånt, ikke sant? Men altså, du føler vel at den der råheten og offensive rytmen har manglet litt, og den håper vi vel kommer nå, og vi håper jo at vi kan få en ny kamp på lørdag mot Cardiff, hvor vi også kan virkelig skape sjanser og få litt feststemning igjen. Det som dette systemet gjør er vel kanskje å frata Sala litt om hans defensive oppgaver. Hva tenker du, Aril? Foretrekker du det du så nå mot Røde Stjerne, eller vil du helst fortest mulig tilbake til det vanlige oppsettet, for å si det sånn? Jeg er egentlig bare fornøyd på hvis han skårer mål og vinner kampene, men mot en sånn motstand så synes jeg det fungerte veldig bra. Jeg tror vel også det kanskje blir litt likt igjen nå på lørdag. Ellers så synes jeg noe Sala egentlig har sett ganske skarp og god ut, i hvert fall i banespill egentlig hele sesongen, men han har jo hatt en og annen kamp der han har vært sett ut, så han har vært helt ute, han har brent en del store sjanser, men jeg har vel egentlig aldri bekymret meg for han, sånn spillemessig i hvert fall. Nei. Han har vel også, det er vel 6 mål han har nå på 12 kamper, så han er vel toppskårer igjen. Så jeg tror egentlig det bare kommer til å løsne der nå etter hvert, når han kanskje får litt mer selvtillit i avslutningshøyeblikk. Og skåre med høyre beina? Ja, to med høyre nå på siste 2 kampene. Så det, nei, det er noen voldsomme tall han har. Jeg tror ikke han er en one season wonder. Altså. Nei, det kan tyde på det. I innledningen av kampen i går så var det igjen en del upresise passninger, sånn som man også så mot Huddersfield, og spesielt mot slutten der, når man egentlig kunne avgjort det hele. Men så tok det seg opp gradvis, og en spiller som vi jo har vært innom tidligere her, og som vokste seg opp gjennom kampen, var Fabinho. Hva tenker du om han nå? Er han klar til å bli benyttet mer, og hvilke styrker er det han bringer inn i laget? Ja, jeg vil si at han absolutt er klar til å bli benyttet mer nå. Det er min oppfatning. Det er klart det var vel ikke perfekt alt han gjorde i går heller, og du kan liksom alltid dra frem det med motstand og sånt nå, men jeg synes det var ganske overbevisende mye av det han gjorde, og du følte at du hadde en annen spillertype enn det vi har, med fysikk, med evne til å vinne ballen, og ikke minst til å få tak i ballen igjen. Og så er han en sånn type
du sitter med følelsen at han har ikke noen sånn fantastisk første touch, og heller ikke en sånn fantastisk teknikk, så du ser for deg at av og til så kan det komme at han mister ballen, men han en sånn type som litt som Mascherano, altså han ser på det som en personlig fornærmelse hvis det noen som går forbi den. Så jeg ser for meg en del gule kort, for å si det sånn, men det tror jeg vi kan tåle hvis vi får en sånn mann som et sånn forsvarsskjold foran der, som jeg tror han har, og han kan spille også, altså han hadde jo et par ypperlige passninger i bakrom, han har brukbar, får disse beina i gang, så han brukbar i klyv framover og sånt noe, så for all del, han kan bidra framover også, men først og fremst så han det der defensive, hva skal jeg si, garantien som vi skal ha der, og jeg liker i det hele tatt egentlig ha en sånn litt storvokst mann bakerst på midtbanen, for det mange baller som på en måte detter ned der, altså. Og du ser litt sånn rundt omkring også, altså noen av de liksom store klubbene med Matic og litt forskjellig sånt, altså de har ofte en sånn litt stor kar der til å ta nedfallsfrykten, så jeg tror på det, altså jeg tror det kan vise seg å bli en veldig nyttig mann etter hvert. Jeg tror vel heller ikke det var tilfeldig at han spilte sin beste kamp i det systemet som ble brukt i går. Neida. Men det er klart at det er jo litt av det Klopp eller han sa det vel etterpå. Jeg tror også Shaqiri passet bra inn i måten spilt på, sånn som de ble satt opp i går. Så, for all del, men jeg tror spiller du 4-3-3, og hvis du har såpass hva skal jeg si, defensivt bra folk som si Keita da, og en av de berømte tre som vi har nevnt en del ganger, så tror jeg også det kan funke. Det tror jeg, men det er klart du har vel en litt mer sånn definert rolle, jeg tror, hvis du spiller som et sentralt midtbanepar, hvor en har mest offensive oppgaver og en i utgangspunktet skal sitte igjen. Jeg tror kanskje det litt lettere å orientere seg litt sånt hvis du setter opp sånn. Men jeg tror absolutt han kan funke en treer også, men da vil han være den naturlige mannen sentralt, og sånn som fotballen har blitt i dag, hvor bekkene ofte blir flyttet høyt opp, så blir han også i en sånn rolle nærmest en tredje midtstopper, hvor du nærmest spiller med tre bak når bekkene fyker framover. Så, sånn sett også, så tror jeg han passer godt med den blant luftstyrka han har, blant annet. Så jeg er veldig optimistisk med det som kommer til å skje med Fabinho framover, altså. Hadde du noe tillegg der, Aril? Det hørtes ut som du var i gang med et litt resonemang. Ja, nei, det var jo Klopp så uttalt at det var bursdagsgaven til Fabinho for han, for han fylte 25 på tirsdag, og at han skulle bruke informasjonssystem som Fabinho brukte. Han kjente godt da, og det var tydelig. Ja, så det var sånn han spilte i Monaco-tida da, eller? Ja, jeg forstod det sånn. Men Javier Mascherano ble jo nevnt her i forbindelse med Fabinho, det er det jo flere som har gjort. Hvilke likheter og forskjeller ser dere mellom de to, bortsett fra det at begge ikke vil slippe noen forbi seg? Forskjellen er jo, vil jeg jo si, at størrelsen kanskje aller mest. Mascherano var vel under 1,70, og Fabinho er vel 1,90 omtrent. Han er helt klart en bedre mann i huddueller i lufta, og nok også råere fysisk i for eksempel taklinger, kommer noen lange bein, råere til å løpe opp, vet du, altså Mascherano er ikke veldig, noen ekstremt rask, så det tror jeg nok, mens Mascherano er nok mer ballsikker, tross alt. Han er nok tryggere med ballen. Han har jo spilt jo blant annet ganske mye midtstopper i Barcelona, så med ballen i beina så er nok han en stødigere type. Det tror jeg, men den der litt sånn stoltheten av å ikke la seg passere og sånt, og den har begge. Det er det felles med det, og det er en relativt utøvende rase, det der typiske defensive midtmannsspillerne, synes jeg. Det er ikke så lett å finne dem, og dem som er der, dem er veldig verdifulle, så jeg håper og tror at vi har finne en som vi
har ikke hatt mye av de siste årene. Har du tro på det også, eller, Aril? Ja, jeg er igjen litt for enig med Torbjørn til å tilføye nok sex. Det er dårlig casting. Ja, du må bare give løs på den. Vi får preppe deg bedre til neste sending. Så, ja. Men Jamie Carragher snakket før kampene om det med at siste sesong hadde måttet angrepet til Liverpool å vinne kampene, og nå har vi et forsvar som kan dra i land seieren. Er det vi ser av Liverpool nå et eksempel på at man ikke kan få det beste fra to verdener i en og samme kamp, altså at man ikke får alle i angrep fotball og samtidig er bunnsolide defensivt, altså mot bedre lag enn Røde Stjerne? I går kunne vi jo kjøre litt på, men Huddersfield blant annet er jo kanskje er jo på mange måter vassere enn det Røde Stjerne var. Kom igjen, Aril, kjør i gang her nå. Nei, det var akkurat den jeg ikke klarer å svare på. Altså, jeg føler at det du kan jo, jeg synes jo du kan, må kunne håpe på å få den nesten perfekt i begge ender. Altså, det må jo være mulig å spille både gnister i nangensfotball og være god og defensivt, men det er vel kanskje vanskelig å finne en modell hvor du liksom kan si at du er ekspert og begge deler da. Så jeg føler at Klopp-fotballen er jo basert på offensivt spill, høyt press, hvor du, kan du si, utsetter forsvaret for vanskelige oppgaver, høy risk og sånt nå. Det som jeg føler vi er i ferd med å greie nå, gjennom ikke minst det som har skjedd på transfermarkedet, er at vi har fått inn typer som lettere kan håndtere de utfordringene som et forsvar har. Altså, du har en sjef med stor S i Van Dijk, som har en partner nå i Gomes med stor fart, ikke sant? Du har en keeper som virker å ha personlighet, trygghet, gode igangsettinger, ikke sant? Og så hvis vi da i tillegg kan få et midtbaneanker, som også kan bidra på den biten der. For det er klart det, altså et Liverpool i full flow her, som angriper og presser på, så må du på en måte være klar for å måtte risikere å åpne deg for en kontering og sånt nå. Da er det viktig at du har folk som kan være ekstremt gode og gjøre mest mulig av det. Altså, du ser jo Barcelona når de var på toppen. Du satt jo med følelsen at det var alltid mulig å skape sjanse mot dem, men som regel så skapte dem flere, og så hadde de ofte sånne ekstremt gode spillere her som hindret det. Altså Liverpool på sitt beste, og med Hansen, Lawrensen bak der, ikke sant? Altså, du får ikke mye gratis. Det skal være vanskelig å score på et Liverpool som er offensivt gode også, og det synes jeg vi er i ferd med å virkelig vise her, så Jeg tror ikke det at for det om at vi nå har kanskje fokusert litt mer på forsvaret, at vi har ordnet den biten, for å kalle det det, at vi dermed ikke kommer til å få se de samme de tre fremme, det har jeg tro på. Men samtidig så føler du at Liverpool med det på en måte oppsettet de har, så vil det være litt sånn at de gir andre også en mulighet til å spille. Det vil være min slags oppsummering av dem. For å spørre på en annen måte, liker du det du ser av kynismen til Liverpool denne sesongen kontra tidligere sesonger? Altså, er du roligere underveis i kamper med hvordan det er lagt opp nå? Ja, jeg har vel ikke helt tatt den følelsen siden jo Benitez 2006-2007. Da forventer han liksom at et skudd på mål fort bare var mål. Sånn er det jo ikke helt akkurat nå. Men ja, jeg tror ikke at han nødvendigvis må offre noe for at det skal fungere i begge ender. City er vel det beste eksempelet akkurat nå, for det fungerer vel begge deler. De renner inn mål og de slipper ikke inn nok selv, så det er nok mulig. Ja, altså, det var litt interessant der, altså, vi hadde program på Skype på mandag med Carragher og Sunes, og det er klart, altså, det er lett for å bli sånn nostalgisk og se tilbake, og alt var bedre før og det greiene der. Og det er klart, laget hadde vel kanskje også en litt annen tilnærming enn Klopp har, for eksempel, men altså, det er ikke noe tvil om at på de aller beste lagene så er nøkkelspillerne veldig viktige. Altså, hvis du har spillere i verdensklasse, så kan det utgjøre en veldig forskjell.
Og hvis du liksom da ser på det laget Liverpool hadde da for 30-40 år siden, altså det som var cirka rundt 1980 da, hvor du kanskje var på det aller, aller beste, i hvert fall vant flest titler, og det nevnte Sunes også, så hadde du da Clemens Grobbelaar, du hadde Hansen i forsvaret, du hadde Dalish Rush, nevnte seg ikke seg selv, men han var der også, du hadde en 4-5 helt toppspiller der. Og jeg mener jo det at Liverpool begynner å komme veldig nærmere. Den vi kanskje foreløpig mangler er nettopp en midtbanesjef av Sunes eller Gerrard. Og som jeg føler at Klopp nå er i ferd med å prøve å gjøre noe med. Vi har fått inn etter hvert Keita som nummer 8, og i tillegg da får en Fabinho som på en måte skal også bidra til at de foran får bedre arbeidsforhold. Men det er kanskje litt av det som mangler, men altså veldig vesentlig grunn til at vi driver og prater om at vi mener at Liverpool i år er en titelutfordrer, er jo at vi har fått inn personligheter som Alisson og Van Dijk. Og så har vi de tre fremme, og så det begynner å nærme seg, ikke sant? Og dette, du sitter med en sånn følelse at det er en sånn stemning rundt klubben som gjør at vi, nå er vi ferdig med å få til noe veldig bra, altså. Nå får vi jo en kamp mot Cardiff nå i helga, og så er det noe så sjelden som en hel ukes pause frem mot Arsenal. Hva slags lag tror dere Klopp stiller med på lørdag? Aril, du kan jo begynne her. Jeg håper at han stiller det samme laget, men jeg tviler litt på det. Jeg ser vel for meg at Lovren kanskje kommer inn igjen. Jeg vil holde han varm. Han har vel spilt bra han også, om at jeg synes... Jeg synes Gomez ser så bra at jeg skulle ønske han fikk fortsette i mitt forsvar og ikke bli brukt på bekken, men jeg ser for meg at Lovren kommer inn igjen. Ellers så håper jeg at sier det på hemmabane og møter et lag så han skal kjøre over, at han fortsetter med det samme som i går. Er du enig med Aril denne gangen? Eller? Ja, enig med Aril. Jeg ville kjørt samme laget, helt klart. Det er klart, nå har vi en sånn der, nå er det sånne perioder nå mellom disse landslagsoppholdene, og vi er jo nå midt inne i en sånn periode, men jeg føler altså utfordringen til Klopp når det gjelder å disponere laget, er jo den siste uka for meg. Nå har du Huddersfield, og så har du hjemmekampen mot Røde Stjerne og Cardiff. Altså, jeg kan ikke se at slitasje burde være noe stort problem der, og så har jeg hel uke til Arsenal. Men så skal du til Beograd, ikke sant? Før du har en ny kamp på Anfield mot Fulham. Så det, jeg føler at det er der han eventuelt kommer til å tenke på hva han skal bruke av spillere her. Nå tippet jeg Lovren, så det var jo feil, og det er egentlig ganske happy med at det var feil, da, uten at jeg har noe spesielt, jeg har ikke noe mot det sånn Lovren for så vidt, men jeg mener også at Gomez burde spille, og jeg tror han kommer til å spille, så var det kanskje, jeg tror han kommer til å spille mot Arsenal for så vidt også, men hva han gjør mot Arsenal blir kanskje litt mer interessant ut fra system og sånt, men jeg tror han kjører samme lag jeg på lørdag mot Cardiff som han gjorde i går. Men du nevner jo Beograd der, er det ikke en veldig stor gamble å begynne å rotere for mye på laget i den kampen også, så tett som den gruppa er? Det kan jo være en nøkkelkamp, i hvert fall hvis man gir fra seg poeng der. Ja, det er klart det. Altså, det blir en balansegang. Det er en kamp du helst ikke skal gi fra deg poeng, det er jeg helt enig i. Men jeg føler allikevel at det er der utfordringen er. Når du har en kamp, det er lørdag kveld, er det ikke det, mot Arsenal? Og så skal du til Serbia og spille på tirsdag. Det er der du føler at det kan bli slitasje, og at han kan vurdere det, men at for all del, i utgangspunktet, så tenker han nok å prøve det beste laget. Det gjør han. Altså, nå beveger jeg meg litt ut på helt andre stier her, men altså... Nå er ikke jeg noen stor matematiker, men jeg har finnet ut at for 12 poeng, og du er garantert å gå videre fra den gruppa Liverpool er i nå. Og det betyr at vinner du i Beograd, så holder du å vinne en av de to siste kampene. Altså, du kan tape i Paris, ikke sant? Og likevel ha full kontroll. Du er nødt til å gå videre hvis du vinner siste kampen hjemme mot Napoli. Og det, jeg tipper Jørgen å kikke på den tabellen der.
Så han har jo sikkert veldig lyst til å vinne den kampen I Beograd. Og det klart det bør Liverpool gjøre hvis de spiller et toppa lag og, og opp mot topprestasjon. Så nei, det blir spennende å se, men inntil videre I hvert fall det I hvert fall ikke noe grunn til å ikke bruke et toppa lag. Neil Warnock jo en mann som også har litt personlige grunner til å ønske å lage trøbbel for Liverpool I helgen. Det vel litt historikk der, Aril? Ja, det en gammel historie det. La oss høre. Han handler nok mest om Rafa Benitez, men han har vel uttalt seg negativt om Benitez en del mer enn om Liverpool. Men ja, I 2006-07-sesongen, så da var Warnock manager for Sheffield United, og Liverpool hadde en Champions League-finale de skulle se frem til, 18 dager etterpå, en kamp mot Fulham. Og selv om det var 18 dager, så valgte Rafa å stille med et redusert mannskap. Følgen vant kampen og sikret sin Premier League-status, og det har gjort ting litt vanskeligere for Sheffield United som rykket ned I siste serierunde. Så I 2011 så sa Neil Warnock at dette var noe han aldri kom til å glemme, men han, han har virket litt mjukere etter dette opprykket, så det mulig han har lagt det fra seg. Ja, han vil antageligvis likevel ønske seg en seier på lørdag, vil jeg tro. Har dere noen tips om resultatet helgen, sånn avslutningsvis? Nei, jeg går 4-0 igjen, jeg. Torbjørn? Ja, jeg sier 3-0 da. Jeg tror det blir ganske defensive valiser vi får se på, på lørdag, men ja, jeg tror vi holder buret rent igjen og greier å putte 3-4 goller. Og Salah skårer igjen, eller? Ja, minst to. Ja, ja det godt enn han I gang. Det klart det viktig det, å ha... Jeg har en som skårer regelmessig, men jeg håper jo min mann Shaqiri kom på skåringslista. Jeg nå har en sånn skikkelig kremerus I motsatt kryss hadde smakt. Med det takker vi for denne gangen. Tusen takk for at du har lyttet på denne podcasten. Hvis du liker det du hører, så abonner gjerne på oss på iTunes eller Spotify. Takk for dere var med, Torbjørn og Aril. Da gjenstår det bare å takke for oss, og så gleder vi oss til kampen nå til helgen. Ha det bra så lenge. Ha det, ja. Ha det bra.